Hei folkens! Nå er det endelig på tide med en ny Snapchat Q&A. Nå har jeg nettopp lagt ut en video på Snapchaten min, som jeg heter Stina Blogg på, med 2G selvfølgelig. Og bedt dere sende inn en video av dere selv, hvor dere spør et spørsmål. Og så langt så har det rent inn så ekstremt mye videoer, altså. Så nå gleder jeg meg veldig til å se hva dere spør om. Altså, feeden min går ikke lenger enn til et minutt siden, liksom. Det er bare sånn, det her har kommet inn bare det siste minuttet. Så ok, da skal vi begynne å se hva slags spørsmål dere har sendt inn. Har du noen gang gått lei av sminke og YouTube? Åh, om jeg noen gang har gått lei av sminke og YouTube? Det hender at jeg blir ganske lei av å sminke meg hvis jeg har en periode hvor jeg føler at sminken ikke blir så fin. Og at jeg føler at, why use all this time and shit that don't work? Så ja, det hender det er perioder hvor jeg blir skikkelig drittlei av å sminke meg, og jeg bare, i dag orker jeg ikke. Men YouTube har faktisk ikke gått lei. Det synes jeg bare er kjempegøy. Hei Sina, jeg lurte på hvor lenge du og Pelek har vært sammen. Han heter Pelek K forresten, eller jeg kaller han på Fredrik, for det er det han egentlig heter. Men jeg og Fredrik har vært sammen nå den 12., altså, skal vi se hvilken dag blir det i forhold til i dag, eller søndag, skjønner jeg. Jeg legger ut videoen 11., så den 12. på torsdag, så har vi vært sammen i 8 måneder. Så det begynner å bli ganske lenge. Og vi skal jo snart flytte sammen nå. Om 2 uker så flytter vi sammen i huset vårt, så det er veldig gøy. Hei Stina, jeg lurer på hva som gir deg mest inspirasjon til å blogge? Jeg tror det er det at jeg har en sånn indre greie med at jeg alltid elsker å skrive. Jeg har jo helt siden jeg gikk på barneskolen elsket å skrive liksom. Dere vet, når man kan velge i norsktimen hva man skal skrive, så elsker jeg alltid å skrive artikler med alt mulig, og det er jo det på en måte jeg gjør på bloggen, bare at den er mye mer personlig. Og det er på en måte det som gir meg inspirasjon til å skrive og blogge. Og den største inspirasjonen er jo selvfølgelig dere. Altså, dere er jo helt fantastiske, og dere bare inspirerer meg til å fortsette, rett og slett. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Er du såret av at folk skriver hat til deg? For det første så får jeg veldig sjeldent hat. Jeg er ikke sånn som provoserer så veldig, så jeg får ikke så mye hat på grunn av det. Men når jeg først får noe hat, så er det sånn, whatever bitch, I don't give up about you. Det preller så sykt fort av, fordi jeg ser så rett igjennom hvordan folk er når de slenger dritt. Aldri i hele mitt liv møtt et menneske som har det virkelig godt med seg selv, som snakker dritt om andre. Tenk på den neste gang noen snakker dritt om deg, eller neste gang en jente slenger en dirk-kommentar eller ser stygt på deg på bussen eller whatever. Hvis noen er frekke mot dere, tenk at de har det faktisk ikke så godt med seg selv. Hei Stina, har du noen gang ridd på hest? Ja, da jeg var liten. Sist gang jeg ridde på hest var jeg vel 8 år. Da leiet søsteren min hesten, og så satt jeg på. Og var ganske redd. Og jeg er livredd hester. Det er et dyr på 500 kilo som man skal passe seg på. Eller passet for. Så ja, jeg har ridd på hest, men det er veldig lenge siden, og jeg ville aldri gjort det igjen, fordi det er sinnssykt skummelt. Jeg skjønner ikke at folk tør, jeg. Altså, no way! Stina, jeg elsker bloggen din, og jeg lurer på om du kan meet up på Tusenfryd i år. Det hadde egentlig vært veldig kult å ha en meet up på Tusenfryd. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal organisere det, men det hadde vært veldig gøy i hvert fall, å ha en dag med dere der. Men jeg aner ikke hvordan jeg skal få til en meet up på Tusenfryd. Om jeg liksom skal avtale med de, eller hva jeg skal. Men da hadde jeg fått det veldig gøy. Jeg har kjempelyst til å møte dere. Dere er jo så skjønne hele gjengen. Men ja, vi får se. Kanskje ikke. Hvis dere har noen ideer til hvordan jeg skal organisere det, så bare si fra, for jeg har ikke peiling. Jeg har nesten en blogg selv, og det er veldig mange som sier at jeg ligner på deg hele tiden. Synes du jeg ligner på deg? Jeg vet hva det gjør det egentlig. Det var litt weird. Du ligner faktisk på meg. Nå vet ikke jeg. Oi, fillen, klarte jeg å vise riktig på skjermen nå? Håper jeg, fordi ja, jeg synes faktisk vi lignet litt. Det var litt morsomt. Hei Stina, hva er hele navnet ditt? Stina Marie Bakken. Hei Stina, jeg lurer på om du synes det var leit eller dumt at du skal flytte fra den leiligheten bor i nå? Nei, ikke litt engang. Jeg gleder meg til bare get out of this place. Fordi å bo i Oslo er fint på mange måter, men det vil si at når du bor i Oslo sentrum, så er det veldig dyrt å bo der. Og jeg betaler veldig mye i måneden, og her er det 37 kvadrat. Hvilket i en Oslo-leilighet faktisk er ganske stort. Men jeg synes det er så dårlig plass her, at jeg får helt sånn der, jeg kjenner bare veggene tett seg inn til meg. Jeg har ikke et eget rom til kontor. Altså her har jeg hjørnet hvor jeg har kontoret den min, og her har jeg jo sofaen og TV-en, og der er soverommet, der er badet, og bak der så er kjøkkenet. Og alt er så nærme, og jeg bare føler at jeg ikke får plass, jeg blir gal. Så nei, jeg er ikke lei meg for å måtte flytte fra den leiligheten her, det gjør jeg med glede. Og det blir ekstra koselig å flytte sammen med Fredrik, det blir helt fantastisk, jeg har ikke ord for engang, og... Det er fordi huset vi skal flytte til er så utrolig fint. Altså, vi driver og bytter ut kjøkkenet og gulvene, og skal snart begynne å sette inn møbler og sånt. Og det blir så fint! Vi lurte på om du kunne blogge litt mer om hverdagen din. Og når flytter dere inn i det nye huset? Ja, vi skal blogge din. Ha det! Så koselig å høre. Jeg synes jeg blogger ganske mye om hverdagen min, ja. Kanskje jeg skal blogge enda mer? Vet ikke, hva synes dere? Vi flytter inn, altså nå er vi ganske godt i gang med å gjøre alt vi trenger vi måtte bytte gulv og kjøkken og sånt, så vi flytter vel inn i løpet av et par uker, typ, håper jeg. Vi flytter i hvert fall inn senest 1. juli, men det er senest, liksom. Det har blitt mye lenger for det. Hva er ditt beste minne fra 2015? Mitt beste minne fra 2015 blir sammen med Fredrik, uten tvil. Hvor gammel er du? Jeg er 23 år. Stina, jeg lurer på hva din favorittsommermat, eller rett, er da. Jeg elsker videoen din. Min favorittsommermat må vel kanskje bli grillet mais. Det er så sykt godt. Jeg digger det liksom. Det er ikke noe som er bedre enn det. Og gjerne ved siden av en god grillet biff, eller noe sånt noe. Det er så godt. Og gjerne med litt sånn en potetsalat ved siden av også. Grillmat er så digg. Jeg gikk forbi noen som grillet her om dagen, her jeg bor. Og det lukta så grillmat at jeg bare... Shit, det var så digg. Så jeg gleder meg til å begynne å grille selv. Vi lurte på hvor lang tid du brukte på sminke hver dag. Ja. Og vi elsker deg. Ja, vi elsker deg. Herregud, så søt dere her. Ja, hvor lang tid bruker jeg på sminken da? Kanskje en halvtime eller noe, sånn cirka. Pluss minus, kommer litt an på... Hvis jeg har dårlig tid og bare skal kjapt på med noe sminke, så bruker jeg kanskje 10 minutter. Men hvis jeg skal liksom do my shit with the contouring and everything, get the brows on fleek, da bruker jeg kanskje litt over en halvtime. Jeg lurte på når du hadde bursdag, du har sikkert svart på dette før, men jeg har ikke sett det, og jeg vil gjerne vite det. Så ha en fin dag, Jeg har bursdag 5. februar, så jeg har allerede fylt år i år. Hva tror du blir å flytte til Sandefjord? Jeg tror det kommer til å bli veldig annerledes å bo i Sandefjord versus Oslo. Jeg tror det blir veldig trygt og deilig. Jeg føler meg ikke så trygg her i Oslo, fordi hvis det noen gang skjer noe i Norge, så skjer det alltid i Oslo. Og sånn som det å gå ut på kvelden bare er kjempeskummelt, fordi du vet aldri hva som kan skje. Eller så bor jeg på Frognery, hvor det er ganske stille og rolig heldigvis, men... Jeg har bodd andre steder i byen nå, og det er dritskummelt. Det er folk som er narkodealere, eller folk som bare står og er nå skal jeg rane deg, eller det er mye ukomfortabelt, og det er mye rusa mennesker. Det er liksom, nå snakker jeg bare om, det her er ikke majoriteten, men du møter mye oftere på det når du bor i Oslo. Så ja, jeg tror det blir veldig deilig å flytte til Sandefjord, mye mer roligere, og jeg kommer fortsatt til å pendle mye frem og tilbake til Oslo, fordi jeg har mye venninner i Oslo, og jeg gjør mye business i Oslo, så... Ja, men jeg tror det blir veldig deilig å flytte til litt mer roligere sted hvor jeg kan slappe av litt og, ja, litt mer casual. Sånn, da har jeg svart på massevis av spørsmålene deres. Det var utrolig gøy å se dere. Dere er jo så sykt søte, skjønne hele gjengen. Og jeg blir bare så utrolig glad av å se dere. Dere er jo bare så skjønne, herregud. Men uansett, håper du synes det var gøy å se på video i dag. Husk å abonnere på kanalen min, det hjelper meg veldig mye om dere gjør det. Og da får dere i tillegg opp en notification hver gang jeg legger ut nye videoer, så det er bare å følge med. Legg gjerne igjen en tommel opp om du vil at jeg skal lage flere Q&As i fremtiden fra Snapchat. Så ses vi snart igjen. Ha det bra!